Hallo, mitt navn er Morten, jeg er 20 år, kom fra Tromsø, og arbeidsplassen min er på en oljeplattform i Nordsjøen. På denne oljeplattformen så har jeg en turnus på 2 uker jobb og 4 uker fri. Etter en endt 4 ukers periode så starter reisen min fra Tromsø til Stavanger. I Stavanger møter jeg crewet mitt som jeg jobber med, og vi tar et samlet helikopter ut på den eventuelle riggen jeg skal jobbe på. Det kan være en rigg som står helt alene i Nordsjøen, eller så kan det være masse rigger samlet i lag, så det ser ut som en hel by der ute. Min stilling på riggen heter Røftnek, og jeg arbeider på boredekket. Min rigg, vi borrer mange brønner, og det gjør vi med å borre. Etter å borre et hull, så setter vi ned casing, som er et beskyttende rør for at ikke hullet skal dette sammen. Og så sementerer vi denne casingen fast. Når sementen er størknet, så repeterer vi hele greia og borer oss videre ned helt til vi kommer til ønsket dute. Jeg liker arbeidsstillingen min som røftnek for at det er en fysisk tung jobb, og jeg som liker å trene synes det er helt perfekt. Hver dag når jeg kommer ut på jobb, så får jeg oppgaver. Alle mulige oppgaver, alle skal løses. Så hver gang du får løst en oppgave, så er det en mestringsfølelse som er helt topp. Selv om min stilling på riggen er veldig fysisk, så finnes det mange andre stillinger som er ganske mindre fysisk enn min. På rigger kan det være alt fra 80 til 300 mennesker til enhver tid. Og blant der så er det motormenn, det er elektrikere, det er kranførere, catering, kontorarbeid og ingeniører. Etter et endt 12-timers arbeidsskift, så har vi i tillegg 12 timer av jobb. Her har vi mye aktiviteter å finne på. Vi har treningsstudio, bibliotek, kinosaler, vi har veldig mye god mat, og så er det mye aktiviteter samlet, der vi samler riggen, som kan være bingo for eksempel. Arbeidsmiljøet på rigg er veldig bra. Du hilser på alle enn hver du går forbi selv om du kjenner dem eller ikke, og det er generelt bare god stemning på hele riggen. Etter at jeg gikk ut av ungdomsskolen, så hadde jeg ikke mange interesser, bortsett fra datamaskin, så jeg var en liten datanerd. Men jeg gikk noe av mitt elektro, og tenkte ikke så mye mer over det, før vi skulle søke en ny skole. Da så jeg brønnteknikk, og jeg spurte hva er det her for noe til rådgiver. Hun forklarte meg litt om det, og jeg søkte det. Når jeg kom inn på brønnteknikk, så ble jeg møtt på døra av et bilde av oljeplattform, og da hele eventyret mitt startet. Nå i dag er jeg ferdig som lærling, og jeg har bestått fagbrevet. Jeg angrer absolutt ikke på at jeg tok fagbrevet, for at nå videre utdanning blir teknisk fagskole som åpner veien din videre opp i oljeverden. Hvis du er nysgjerrig på livet offshore, så anbefaler jeg deg å ta fagbrevet, gjøre det bra på skolen, og når du er ferdig, så vil mulighetene være uendelige.